Da startet vi med fag og ventetider og fristbrudd. Vi diskuterte jo sist hvordan vi skulle rapportere dette, og var enige om at vi både skulle rapportere på tradisjonell måte, som jeg sagt, og begynne å få litt mer detaljer. Ja. Og dette er da augusttallet, som ikke er den skriftlige rapporten, det er derfor det er en muntlig rapport i dag, for de fikk ikke tidsnok, sånn at alle... Det er med plassering av styremøter å gjøre. Og dette er da ventetid, og det har jeg kommentert tidligere, at vi følger jo den nasjonale kurva hele tiden, men jeg hadde helst sett at vi lå under og ikke over, og det har vi diskutert. Og her med fristbruddet, så ser dere at vi også følger den nasjonale kurva, men har hatt en veldig gledelig brekk siste måned på fristbrudd, slik at vi knekker ned dit som vi ønsker å komme da. Her er vi nede på St. Olav-nivå, der vi ønsker, og håper at vi kan fortsette den trenden, men det er for en positiv trend vi har hatt i denne situasjonen. Så det er vi veldig fornøyde med. Her er vi over på den nye måten som vi får trene oss litt på å rapportere på. Der krysset er da kravet, og her er ulike seksjoner. Det er ikke meningen at dere skal kunne lese nødvendigvis seksjonsnavnet. Så det er stor interesse for det, men det er mer å si at det, ja, her er ganske mange som ligger rundt kravet og under kravet, og så har vi noen utfordringer med litt lengre ventetider. Og når man ser på deg, så vil dere se at det, ja vel, men det er altså to pasienter og 7 og 4 pasienter. Det er jo noe vi må trene organisasjonen på, at sånn skal ikke det være. Vi skal ikke ha 2 og 7 pasienter med sånne ventetider. Og at vi kan konsentrere oss om det som på en måte er utfordringen da. Sånn som vi ser at det dreier seg om en del kirurgiske områder som volumessig har, bare for å ta en da, som volumessig har de store tallene med litt for lang ventetid, men usedvanlig få fristbrudd. Så du klarer å drive godt medisinsk forsvarlig, alle blir tatt nesten innenfor for fristene sine, men vi klarer ikke å komme ned på ventetider logistikkmessig for alle fagområder. Så det er jo veldig positivt i det. Og så får vi se hva vi kan gjøre og utvikle kapasitet, både med rekruttering og logistikkdrift og den biten. Og så har vi selvsagt, vi kan ikke glemme de som er grønne også. Vi har mange små områder, men vi har områder som reumatologi, som i flere år nå har gjort noe med ventelistene sine, jobbet aktivt med det og fått med ventelistene på en god måte. Så det var på en måte det som og innenfor psykiatri for eksempel, DPS Molde, som har ganske mange pasienter, men likevel holder en veldig god kontroll på ventelistene. Slik at vi har et gjennomsnittstall, sier noe om gjennomsnittet, men det er stor forskjell på hvordan det enkelte enhetene opererer i dette. Så det var på en måte det jeg var tenkt å si på somatikkbiten i hovedsak da, så vil jo Janita, nei, da tar jeg det. Da har vi, nei, da tar jeg det. Bare en statusplan for innfrid ny med regel for barne- og ungdomspsykiatrien. Det er denne perioden, altså nå. Dere så at det var veldig lave tall i rapporten dere for sommerbiten. Torstein, ja. Janita er på Skype. Hun er på Skype, ja. Ja, men da er det greit. Ja. Vær så god, Janita. Jo, tusen takk. Da hører alle sammen. Det gjør vi. Ja. Ja, når det gjelder psykisk helsevern for barn og unge, da, så har vi jo hatt en veldig positiv utvikling i ventelistet tallene våre da, hittil i 2020, men har dessverre fått et oppsving igjen da i august. Og der er vel sammensatte årsaker til det, og blant annet dette med utsatt oppstart på grunn av covid-19 har vært et av elementene som har slått inn da. Videre er det også sånn at NPR-dataen denne gangen ikke klarer å få med seg alle sykehusene våre, sånn at det også påvirker det tallet på antall dager ventetider. Men det er
verdt å nevne at avdelingen har en utvikling hvor man ligger betydelig lavere enn på samme tid i 2019, sånn at det er 10 dager kortere. Et av tiltakene som jobbes med nå i psykisk helsevern for barn og unge er aksjonspoliklinikk, og et annet tiltak som har pågått hele 2020 er jo dette med rekruttering av spesialister. Og den rekrutteringspakken som man etablerte ved årsskiftet 2019-2020 har hatt veldig positiv innvirkning på rekruttering av spesielt psykologer og psykologspesialister. Dessverre så mangler vi fortsatt legespesialister, men det håper vi å jobbe ganske sånn konkret med da, i avdelingen. Aksjonspoliklinikk nevnte jeg, ja. Dette med lang ventetid påvirker også en del av måloppnåelse innenfor pakkeforløpene, hvor vi dessverre ikke ligger spesielt godt an i den siste rapporteringsrunden. Men der jobber man med innholdet i basisforløpene i forhold til å på en måte kunne sette en dato for avsluttet basisforløp som påvirker hele tallet for rapportering rundt pakkeforløpet. Målet er jo 80% gjennomført pakkeforløp. Dette jobber avdelingen ganske konsentrert med, så det tror jeg vi skal få å se bedring av tallene når vi sammenligner oss nasjonalt. Da. Det var ikke det jeg hadde tenkt å si. Ja, takk. Okay. Da går vi over til voksenpsykiatri. Så holder vi seg litt på minutt. Jeg skal trykke for meg. Nei, man bruker den til høyre. Sånn er så godt. Nå. Altså neste vel. Ja, jeg liker å si jo en del. Vi hadde nå avviklet ventetid på 64 dager i august. Vi hadde også samme nedgangen i sommer. Men det kommer det at vi tar ned aktiviteten på sommeren litt. Også de som kommer inn i sommer, det er pasienter da med korte frister som må prioriteres. Derfor får vi alltid et opphop etter sommeren da, på de som har lengre frister, som vi begynner å ta unna. Så stiger ventetiden, og så satser vi på at den går ned igjen i løpet av oktober, november igjen. Men det som kort er det flere vi spør om, det er jo litt hva som er status. På dagsdata nå så har vi ganske god dekning på politikken, spesielt til Ålesund, som er en av våre utfordringer. Vi får inn en del nye folk nå, og fått inn, så det er noe oppsatsfasen. Samtidig så vet vi at det går ut 4 stykker i løpet av året, det er pensjonister, og 2 som skal videre i sine forløp. Vi har nå på Søre tatt ressurser fra ambulant allmennteam, og omdisponere for å ta inn i poliklinikken. Altså vi flytter folk med å få styrke poliklinikken. For også vold har slit med ventetidene. Vi flytter personalet. Vi har også da under etter sommeren egentlig vært ganske tydelig. Vi hadde 40-50 saker liggende nå med forholdsvis lange frister. Det er en del ADHD-utredninger og sånn. Så vi nå har bare fordelt ut. Slik at det, si, det er et greit trykk der ute. Noe er gjennom å skal vi si at sånn skal det være, og noe er gjennom aksjonspoliklinikk, slik at vi nå kommer over kneiken. Da. Men det vil medføre da, at vi nok i oktober går opp og venter tid. Hvis vi her har da lange frister, så det kommer inn i statistikken for avviklet etter at vi klarer å være det. Men vi har som målsetning at til å si på slutten av året, så skal vi være nede på 40 dager. Så vi har, skal vi si, godt fokus. Og det med, skal vi si, andre tiltak som vi hadde forrige gang også, det er det med at nå får vi en del praksisstudenter som er på siste semesteret sitt til, skal vi si, Helse Møre og Romsdal. Og det er ofte de som blir et par år videre hvis de blir godt behandlet. Så det stimulerer vi nå gjennom en pakke som vi har her. Til høsten har vi 3. Dette har vi kontakt med universitetet nå i vår. Og etter jul så kan vi ha 13 stykker. Og det vil også da drive poliklinisk drift samtidig når vi vil ha supervisjon. Ja, jeg tror det er egentlig kort versjonen. Altså, hvis det er spørsmål, så kan jeg svare på sånn detaljer og sånt. Ja, vi kan jo åpne for noen spørsmål rundt ventetiden, både til Torstein og Anita, og hvis det er noen som har noen kommentarer.
Var det sånn, det er psykologer du snakker om når du snakker om studenter, ikke sant? Det er psykologstudenter. Vi har vært ute på turné. Så kan vi si at vi er faktisk det eneste foretaket som har dukket opp på utdanningsinstitusjonene med pizza og brus. Og, ja, men, ja, det koster så lite. Ja, vi gjorde det i Siemens hele tiden. Og liksom, da er folk veldig glad for at vi kommer. Og vil gjerne høre mer. Så det er bra tiltak. Marie. Kan bekrefte at for å få studenter til å møte på nå, så skal man gi dem pizza. Så skal man gi dem pizza. Eller mat. Eller gratis mat. Ja, det er ganske enkelt. Ja vel, men takk. Takk skal du ha. Da, Heidi. Vær så god til deg. Smile hele veien. Ja, det er jo hyggeligere å snakke om positive resultat enn underskudd, det må jeg ærlig innrømme. Og så fikk jeg litt sånn flashback til studenttida jeg er da, når vi snakket om pizza og sånne ting. Når vi gikk på Handelshøyskolen i Bergen, og så husker vi var inne på et spesielt hotell. Jeg tror vi hadde gratis middager et halvår der, bare på firma som kom og presentere det. Sånn at jeg får studenter til å møte opp, i hvert fall i min tid. Hvis vi går til økonomien her da. Så i likhet med Torstein da, så tenker jeg at det kanskje ligger vel så interessant å snakke litt om august. For nå har vi jo rundet august og klar med regnskapet der. Det var jo veldig gledelig tall så klart i juni og juli, og så hadde med 52 millioner og 12 millioner i juli. Spesielt juni var veldig god, da, fordi at, som vi beskrev i rapportene, at aktiviteten den lå over budsjett. Lønna lå relativt lavt i forhold til utbetalingene. Og så i tillegg da, så kom det jo den der nå reduserte arbeidsgiveravgiften og tilskuddet. Men vi hadde faktisk et drift vi hadde klart oss i juni med uten det ekstra tilskuddet. Sånn at, og så ser vi jo ikke helt det samme i juli og august, og vi ser i august der, så er det jo et positivt resultat. Så ser det grønt. Så alle sånne driftsmåneder nå her, som Patrice, du snakket om at det var nytt at det var overskudd, men vi har ikke glemt at vi hadde overskudd i januar og februar her. Og så er vi på et vis oppe på den grønne linja da, sånn at dette her er jo egentlig litt sånn kurva til pandemien. Ja, men altså, ja, men det er jo liksom... Så du regner med at den stiger? Ja, det var det da. Men i hvert fall da, så er det positiv utvikling i resultatet, og augusten den ser bra ut, men litt bekymret kanskje på underliggende drift. Ikke fullt så positiv som juni-tallene var. Jeg skal komme litt tilbake til det. Men sånn totalt sett så ser det veldig bra ut. Så her nå er økonomirapporten per august da, på kontonivå da. Som man ser da, så er det, bare for å forklare litt, så er det hittil i år et avvik på inntekter på 90 millioner. Det er hovedsakelig knyttet til de pasientrelaterte inntektene da. Så måneden da det var elektiv virksomhet, var hovedsakelig stoppet opp. I tillegg så er det gjort noen korrigeringer. Vi har jo fått av tilskuddet i forhold til pandemien på 258 millioner. Vi har også fått redusert basisrammen vår i andre enden, knyttet til pensjon. Sånn at det er jo på et vis det utslaget her da. Og klart det at sånn som inne på varekostnader, så er det jo sånn at det er jo noen sånne innsparinger knyttet til blant annet gjestepasienter, ja, noe på varekostnadssiden og sånne ting er jo som på et vis har utslag med uke i den perioden da. Lønnen er jo veldig positiv, men det er jo på grunn av at her ligger blant annet pensjon. Og så når jeg sier det at sånn sier for juli nå da, eller for august mener jeg, så ligger det inne ca. 17 millioner innsparing på pensjon, og da betyr det at det er nesten 10 millioner minus på lønnen da, eller underkant av 10 millioner. Vi kan komme litt tilbake på det i forhold til ja, enkelte ting da, som jeg reflekterte over, da, som
kan du gjøre det da. Og så har du andre driftskostnader. Vi hadde en del sånne avsetninger på fellesavdelingen som vi ikke har brukt i år på grunn av situasjonen. Så jeg må dra til her i pluss. Og når jeg tok bussen, og så tok jeg regneter. Ja, så er det noen som sier, ja, er det tilskuddet her i som gjør at dere går med overskudd? Eller er det drift da? Altså, det er jo, ja, men altså, det er mange som spør om det. Og for å si det sånn, jeg tror for 2020, det er kanskje det året jeg har best følelse for til budsjettet. Og med den der bufferen som styret var med og satt av, 80 millioner, den ligger der. Og per august så er det over 40 millioner også inntektsført av dem. Så jeg må bidra til resultatet. Og så er det sånn som vi har vært inne på før, at det med at pasientene har reist mindre, ansatte har reist mindre, så tok jeg bare inne og så på hva er noe faktisk innsparinger knyttet til pasientreiser, reise av ansatte og mindre kursvirksomhet. Ja, det er 35 millioner alene bare det. Sant? Og da er det jo på et vis oppi 70-80 millioner, sant? Bare på så to påstand der, da, sånn at... Og bare for å understreke det litt da, fordi at nå er det sånn at vi har ført tilskuddet på fellesavdelingen. Vi har ikke levert ut til klinikkene enda da, som på et vis står med underskudd. Og hvis de på et vis tar vekk alle fellesavdelingene da, på stav, og bare ser på klinikkene, det er litt interessant, for da ser vi at resultatet er minus 186 millioner. Og mye av det ligger på inntektssvikt, det ligger på ekstrakostnader knyttet til pandemien. Og så er det sånn at per august har vi inntektsført noen 170 millioner av den økte basisrammen knyttet til pandemien. Og så har vi fått 28 millioner i redusert arbeidsgiveravgift. Og hvis du ser det litt i forhold til det tallet her, da, så ser du at differensen her er ikke så stor. Og så gikk jeg inn i denne koronaregnskapet da. Så vi har, for vi har fått en mal av det vi skal prøve å sette opp sånn noenlunde likt på hvordan ser det her ut som ekstrakostnader. Og per august da, så ser man at rundt det koronaregnskapet er rundt 165 millioner i negative økonomiske effekter som er ført i drift. Det vil si tapte inntekter, økte kostnader og sånne ting. Og så er rundt nesten 27 millioner i investeringer i forløpet. Sånn at... Men det viser jo også da at denne økte basisrammen her nå, den er jo på et vis, den dekker jo opp da. Det går stort sett i balanse. Men jeg tror jo at en av grunnene, det er, som jeg sa innledningsvis til det store overskuddet, det er blant annet. Og det vi har gjort i august, vi har videreført prognosene våre. Men klart at det kan jo, nå har vi jo solgt seg boligene vi har sett, de har ikke lagt inn. Prognoser, og så er det jo frontoppgjøret, vi er jo 1,7, som er noe lavere enn hva som er avsatt i budsjettet, så det kan være en opptur da. Økonomisk da. Men så får vi nå se hvordan de håndterer det da, for det vet vi ikke helt hvordan de håndterer det nasjonalt enda. Men i hvert fall, det er, hvis vi ser på de sammensetningene der, så gjorde vi dem refleksjonene, men så er det jo sånn at man kan si at her er det en liten pluss, men en annen sak som bekymrer meg litt, da. Jeg kan komme litt tilbake til det, det er feriedager. Vi tok med et lite søk, og så var jeg inne og så på hvor mye mindre ferie har vi avviklet i år, kontra i fjor. Og det er over 5000 dagsverk. Og klart det at, og så var det sånn at hvert år da, så har vi litt analyse på årsskiftet, hvor mye er det som har overført ferie. Og vi har jo allerede avsatt i regnskapet vår en forpliktelse på rundt 20 millioner knyttet til uavviklet ferie. Og så får vi det her oppå nå. Sånn at vi tror kanskje vi har en utfordring, fordi at du kan jo si at sommerdriften nå har blant annet vært med tredelt ferie. Sant? Kanskje folk har tatt ut 3 uker, sånn som tidligere tatt ut 4 uker. Sånn at der ligger det noe liten bekymring å lure. De tenker kan være greit at dere er klare over det, da, sant? Fordi at om alle tallene er positive, så kan det ligge et potensielt kostnad litt frem i tid. Skal vi gå litt ned i tallene da, se på den pasientrelaterte inntekten, hvordan ser det her ut? Nå har vi tatt opp klinikknivået. Her er alle pasientrelaterte inntekter, tar jeg både ISF-inntekten, lab,
utskrivningsklare pasienter, gjestepasienter, alt. Det vi så, som vi var inne på, i juni så var det 102% av budsjettet, inntekter. I juli så lå vi på 97, og det gjør vi omtrent i august når vi tar med alle inntektene. Det er litt lavere, på, hvis vi bare ser på DLG1, så er det lavere i juli. Men det er jo forholdsvis bra, og så var jeg inne og så på øyehjelpa. Fordi at vi sier jo at vi har kommet nesten på normalisert nivå, men vi ser at det er lavere innenfor medisin, og det er lavere er vi innenfor poliklinikksorg i august i forhold til øyehjelp. Så det er en del, jeg vet ikke om det var 500-600 konsultasjoner lavere faktisk på øyehjelp. Så folk er friske? Ja, forhåpentligvis. Men det er så klart at alle, sant? Når vi går inn på en butikk, sant? Det første vi gjør er jo det å sprite oss. Ja, og jeg tror nok det, Torstein, du er sikkert bedre å uttale deg om det, men altså klart at det her helt sikkert har effekt for infeksjonene. Sånn at vi ser enda igjen i tall at det er litt lavere på øyehjelpssiden. Og det ser vi jo litt på økonomisk avvikt på medisinske. Så, men her ser vi jo at det er jo variasjoner, men så klart at vi ser jo sånn som diagnostikk nå, som har hatt veldig mye prøvetaking, sant? Ser jo at alle månedene her ligger over 111% i august. Veldig bra aktivitet i Molde. Der ligger over 100% på alle månedene. Prehospitalet, altså den kan dere nesten ikke se på, for det ligger noen inntekter der knyttet til pasientreiser og sånne ting. Og så har du psykisk helse og rus, var veldig bra i juni-juli i forhold til budsjett, og så noe ned i august. Ja, så dere ser det svinger litt. Og så er det litt sånn, det har jo vært snakket om å ta med, det har gått litt i tallene da, så vi snakket litt om å ta med sårbare fagmiljøer, robusthet og sånne ting. Og det er litt sånn interessant når vi går inn, for eksempel vi snakker om å ta med operasjonssykepleiere. Hvis du har sykefravær, klarer du å steppe opp til operasjonsteamet, sant? Det vet jeg blant annet Kristiansund i august. Har aktiviteten vært litt lavere fordi at kanskje vi har et team ute, sant? Eller at du har enkeltleger, sant? Som er fravær på, så merker vi det på aktiviteten på klinikknivå. Og klart at det å ha den robustheten til å holde den aktiviteten på et jevnt basis, det ser vi jo kan påvirke på økonomien. Jeg vil kommentere en ting. For at dere husker min presentasjon, så at vi har bygd om dagkirurgen i Volda i august. Og i utgangspunktet så hadde de ganske kummerlige kår. Likevel så klarer de 93% av aktivitet, og det synes jeg jo veldig bra. Jeg gleder jo meg veldig til å følge Volda utover høsten. Men jeg synes klinikken har vært flink ute og fått opp aktiviteten, og så jobber han for at den skal komme opp på 100%. Sant, Eivind? Ja. Minst 100. Minst 100. Er ferie også spiller noe inn der? Nei, men altså, for august også er jo en feriemåned. Ja, vi har ferie 3 uker i august. Ja da, men vi har budsjettert for det da. Ja, det kan jeg. Ja. Men tenk på aktiviteten da. Tenk på aktiviteten da, hvis det er 2 leger da, som er ute i Kristiansund på ferie for eksempel. Det er jo klart at aktiviteten stupper. Ja da. Og så er det litt sånn, vet du, at det er ikke alltid en treff 100% av periodiseringen på sommermåneden, sant? I forhold til ferievikling og sånne ting. Og derfor bruker jeg ofte å si at det se juni, juli, august i sammenheng, det å se gjerne snittet, sant? I forhold til det ett år, så har du for eksempel ørenes og hals tidlig stenging i Ålesund, et annet år sent. Sånn at det påvirker jo, men uansett da, så er det jo så klart mest øyehjelp på sommeren her som påvirker tallene. Men tenker det var liksom bare greit å vise fram hvordan det her ser ut da. Hvis vi går på lønnsavvikene, og her er det jo juni-juli først da, som kan se her, så er det jo flere som har grønne tall, hvis vi ser seg 2 månedene samlet. Og så var det et veldig stort tall her, det skyldes jo blant annet at 10 millioner buffer lå inn i juli på under Oddi, sant? Det er jo hovedsakelig den store avviket der da. Det er noe varierende, ser dere her, i forhold til totaliteten da. Men som man ser, så er 4 klinikker med positive tall, hvis man ser juni-juli sammenheng. Hvis vi ser på august, så ser vi også at
det er tre klinikker som har negative, eller som har positive avvik. Drift og eiendom, kreft og rehabilitering, de har jo hatt det så å si hele året nesten, men de er med hittil i år, og innenfor psykisk helsevern er jo veldig bra, de er nesten i balanse i forløp hittil i år, så det er veldig positivt. Og så er det enkelt, for vi ser at det er enkelt utfordringer i forhold til avvik på lønn. Og så tok jeg blant annet og spurte klinikksjefen i Molde, ja, hvorfor har du så stort avvik? Utfordret han litt. Og så sier han det at jo, men vi hadde jo planlagt i sommer at vi skulle stenge en sengepost. Vi hadde planlagt ferieavviklingen litt annerledes. Og klart at når vi må holde oppe det her i forbindelse med beredskapssituasjonen i covid, så klart da koster det mer. Så det er jo litt av de argumentene som kommer da, men så ser vi jo at det er differenser da, og samtidig så vi jo at Molde for eksempel hadde veldig god aktivitet. Men, så det, her er det variasjoner da. Men det er jo det som vi snakket om litt i forhold til det er litt bekymret, for vi synes det var litt store lønnsavvik i august. Så på en viss bemanningskurve begynte å øke litt, men det er jo... Men det er noe vi må følge opp fremover. Hvis vi ser på hva som på et vis er direkte relatert, for nå er det jo sånn at vi registrerer jo alle fakturer som er spesielle, sant? For eksempel Securitas, når de står i døra, så får vi jo en faktura, og den merker vi med spesielle koder, som vi kaller covid, så vi kan skille ut i regnskapet, da. Hvis vi ser på, for eksempel, det er jo drift av eiendom som hovedsakelig har det meste, og der, sant? Det er jo rundt 3 millioner bare i august i kostnader, sant? Smittevask, Securitas, diverse da. Så ser vi at det er relativt små i totaliteten da, noe som følger på fellesavdeling Nadir, og noe kanskje litt mer på prehospitalt da. Men, så det er direkte. Hvis vi ser på direkte merker i forhold til lønn, så var det rundt 8000 timer i juni og juli. Og hvis vi ser august, så var det rundt 3500 timer, noe som direkte går oppå eller ligger. Så vi fører regnskap da, i forhold til på hvordan ting er merket. Da. Ja, da tenkte jeg skulle ikke si så mye om økonomien mer, da, men altså, det her er noe litt sånn dypt i hvordan det ser ut i forhold til totaliteten. Da. Siden jeg har direktøren ikke i dag, så tenkte jeg at jeg skulle påta meg å være VTOR-direktør og kjøre noen flansjer der. Her er sykefraværet til og med august. Dette er hittil i år på 8,22. Det er til og med august. Og augusttallene ligger ned på 7,1. Den gule linjen her ser dere. Og her kjenner dere igjen mars måned da. Pandemien og den biten der da. Så jeg tenkte at jeg skulle ta en liten sånn, siden jeg kan presentere det her, noen som tok en liten annen vrie, for jeg tenker at dette andre tallet er litt interessant. Vi tenker jo bestandig hvor mye korttids, hvor mye langtids, og hvor mye er faktisk med sykemelding, og hvor mye er med egenmelding da. Sånn at man ser her at det er jo sykemeldinger som er det største da, men vi begynner å få veldig sånne gode, dette er et utklipp fra sånn dashboard vi lager da. Der den enkelte faktisk kan gå inn og se da. Vi kan se på faggrupper, vi kan se på veldig mye bra innenfor det området. Altså i forhold til data, styringsdata. Hvis vi ser på den der månedsverkskurva da, som vi snakket litt om, vi sier at jeg er litt bekymret, for at du ser det at jo, vi ligger under fremdeles på månedsverk. Det har vi gjort i hele år, og det er jo veldig bra i forhold til tidligere år, brutto månedsverk. Men i august så ser vi at vi ligger over på netto. Det kan jo ha noe med at du går flere på jobb, mindre ferieavvikling, blant annet. Sånn at det blir spennende å se hvordan det har utviklet seg nå over høsten. Og vi så i august at overtida var høyere i august i år enn det var i august i fjor. Og så tenkte jeg at vi skulle ta en liten sånn tabell som dere får i statusrapporten da, på arbeidstidsavvik, for det har jo dere i styret vært veldig opptatt av.
Og klart, de siste tallene de viser jo nedgang i arbeidstidsavvikene. Og jeg vet jo at HR de jobber innenfor området, og så tror jeg dere skal spørre meg så veldig detaljerte spørsmål. Så, men jeg tenkte at i hvert fall tallene skal jeg kunne ta opp og vise dere på området. Og så jeg jo da, jeg var inne og så, for det kom jo direkte spørsmål på mange med heltid, og det tror jeg det lå på rundt 68% så totalt. Ja, hadde ikke tenkt å si så veldig mye. Tusen takk, da er det åpen for kommentarer og spørsmål. Ja, Hilde. Du sa det veldig godt, Heidi, fordi det var veldig, veldig kjekt å se i juni og juli-tallet. Helt til du begynner å gå ned i deg. Ok. På hva som egentlig lå inne der nå. Når jeg satt på bare et regnestykke på dette her med 100 mil i pluss, ikke sant? Så har vi inne bufferen med 41,7, så har vi nedsatt arbeidsgiveravgift med 2,1, og så har vi fått momsreduksjon, og så, ja, og så har vi alle disse her flotte tingene som hjelper oss da, for å si det sånn. Men som du sa, du også, den underliggende driften vår er jo nesten sånn som har vært før. Kanskje litt bedre, ja. Fordi at det her står at vi går ned på overtid, vi går ned på antall ansatte, men mer tida. Hva med den? Den fant jeg ikke i rapportene på juni og juli. Og da tenker jeg, da er kanskje den ikke så veldig bra. Altså, jo, ja, men altså. Ja, ja. Skal jeg svare? Ja, ja. Ja. Nei, for at jeg tenker det at den underliggende driften, det her er jo den totale bruken av bemanning, sant? Det vil si mer tid, overtid, faste stillinger, bortsett fra innleie på byrået da, som har gått ned totalt sett da, mens vi så litt, økte litt i august igjen faktisk da. Men, så den viser jo det at vi har gått ned, sant? Totalt på timene, sånn at den underliggende driften viser jo det. Og så vet vi jo at vi har redusert budsjettene i forhold til 2020, i forhold til en rekke spesifiserte tiltak, sant? Sånn at det viser jo, så jeg tror nok det at den kombinasjonen her, vi tror det at man har fått en god del, man har fått mye bra innenfor aktivitetssiden, ser jo at blant annet innenfor kirurgiområdet på en del plasser at det har økt, den måneden våre normaldrift riktig nok da. Og så ser vi samtidig at det er en del tiltak du ikke kunne gjennomført, eller som måtte opp med på grunn av pandemisituasjonen. Beredskapsordninger, du kunne ikke ha gjort kanskje den omleggingen på sengepostene som var planlagt. Så. Det blir utfordrende stemmer i ordet nå, men så har jeg også en kommentar. Altså, det blir jo litt feil å regne den 80 millioners bufferen, for det er jo egentlig inn i budsjettet med et overskudd på 30. Så den bufferen er jo egentlig ment å skal anvendes til å nå pluss 30. Så det blir litt feil å ta med den, og så kan vi jo diskutere, men den underliggende driften er jo positiv i forhold til 2019. Så ja, det er jo klart. Du var jo utrolig negativ. Eller pessimist. Det er jo bare det at når du har holdt på en stund, så har du hatt veldig mange oppturer og nedturer. Og så går vi så veldig høyt når vi kommer opp. Har du hatt noen oppturer? Ja, jeg har hatt det. Ja, da. Men så detter du ganske fort. Det er det som er. At det omleggingen tar jo tiden før å vise den stabile. Og så er det gjort veldig mye bra. Altså det er jo det. I forhold til overtid, og jeg ser på Stol, og jeg vet at de har jobbet knallhardt ned på sykehuspsykiatrien i Ålesund, blant annet, og det er veldig, veldig bra. Men jeg er litt redd for at vi skal eise flagget for høyte topps på 2 måneder, for å si det sånn da. Skape litt forventninger som ikke vi klarer å opprettholde. Ja, men det er jeg faktisk enig med deg, og det er jo derfor jeg sier at jeg er litt bekymret i forhold til den underliggende driften, og at vi må på et vis passe på at når ting normaliserer seg, at vi klarer å gjøre de tiltakene som faktisk må til, og det er jo store utfordringer som står foran oss de neste årene, sånn at det har vi nødt til å ha en bevissthet på.
Og så tenker jeg samtidig at det er viktig å glede oss da, over det positive som skjer. For jeg vet ikke om dere har hørt, nå kjører jo en del bil da, frem og tilbake her. Vi har hørt den der noen reklamer. Om han som, oi ja, jeg skal jobbe overtid på en fredagskveld, da, fordi det gikk så bra i bedriften. Ja, men da, altså, det var liksom, det var det å gjenskape den der noen gleden da, i forhold til at ting gikk bra da, og hvor langt den ville strekke seg da, sant? Så jeg tror det at det er den, med en sånn positiv, altså det at det er positivt, og kanskje klarer vi å gi noe tilbake igjen, er jo sant? Og kanskje styrke det medisinstekniske området, og det er ikke sånn, så det tror jeg det er viktig å ha med seg da. Mm. Andre spørsmål og kommentarer? Det virker ikke sånn. Men da må jeg si takk for en veldig god oversikt. Altså, de detaljene du nå viser frem gjør det jo mulig for helseforetaket å sette inn tiltak på rett sted. Og så er det jo kjempegode resultater. Altså. Jeg husker en gang, jeg har jo en fortid i Statoil, og Eldar Sætre var finansdirektør eller økonomidirektør. Og da gikk det veldig bra for Statoil, og han la frem på et sånt ledersamling vi hadde, at underliggende drift var sånn og sånn, og var litt sånn pessimistisk. Og så er det en som sier til henne at du er verden så pessimistisk du, ja. Økonomidirektørens viktigste funksjon er å være pessimistisk. Nei, jeg synes det er bra, men det er jo viktig, som du selv sier også, at den klarer å opprettholde aktivitetsnivå, og eventuelt klarer å øke det. Og så er det der med månedsverkene, altså overtid, som en fortsatt må ha full kontroll over, eller fokus på. Og så er det med reiser til ansatte og videokonferanser, ikke sant? Og pasientreiser der, som koster en del ting. Og det der med videokonferanser og pasientreiser, det går jo også til beste for pasienten, og slipper på å dra til St. Olav for en times konsultasjon, da, så dere der må vi jo få fortsatt ha fokus på. Nei, så jeg vil gratulere helseforetaket, både ledelse og ansatte for kjempegode måneder, altså juni, juli og august. Og så krysser vi fingrene for at resten av året blir tilsvarende bra. Yes. Da tror jeg vi tar statusrapporten til videre. Og går rett på sak, neste sak, som er investeringsprosjekt. Sysselsetningsmidler. Takk. Det er vel lov å si at Helse Møre og Romsdal ikke er bortskjemt hva gjelder moderne bygningsmasse. Så når vi fikk tildelt 72 millioner i sysselsetningstiltak uavkortet fra Helse Midt-Norge, så var det en mulighet vi virkelig måtte gripe. Derfor hadde vi lyst til å komme tilbake og orientere styret på hvordan vi har prioritert og hva som er status rundt de sysselsettingsmidlene. Så vær så god, Heidi. Ja, takk. Ja, det er jo ikke bare orienteringssaker min, det er jo en vedtakssak at vi tenker at det er greit å formalisere styret. For det er jo spesielt to av prosjektene som har ganske høye verdier her, så vi tenker det er greit at styret seg bak og vedtar, selv om vi har søkt om penger da, og fått innbygget da. Jeg tenkte vi starter med den her da. Dere så jo bildet her av en Øyvind som, hva var det du kvitt over seg? Oksygenslange. En oksygenslange. For det er en pustebesvær da. Jeg håper ikke medfører det, nei. Men i hvert fall da, så håper vi nå da at Øyvind kan få ta seg en runde med saksene med jævne mellområder og klippe snore da. Men her er jo bare et lite sånn, klipp da. Her er jo habiliteringsbygget. Her er en liten dusj fra sengeposten som er pusset opp nå. Og litt på planskissene i forhold til Volda da, i akuttmottak. Men det var liksom bare greit å ta med. Det er veldig mye som skjer på området, og veldig mye positivt. Og det tenker jeg at når byggavdelingen på et vis har nesten kapasitetsproblem, da er det er bra. Jeg tenkte vi tar opp den tabellen her, sånn at vi ser hva som ligger. Det står jo beskrevet i saken, men
det er jo sånn at habiliteringsbygget, der har vi jo hatt mange runder. Og det er jo sånn at altså, sysselsettingsmidlene kom, vi har jo hatt oppe ta med strømforsyning, fasade og sånne ting, og sett på denne totalfinansieringen. Og det er jo en kjensgjerning at vi var avhengig av en tilleggsfinansiering for å få gjennomført en del av prosjektene våre. Og da var det jo spesielt vi la inn i forhold til habiliteringsbygg og ta med poliklinikk og sånne ting i den søknaden om sysselsettingsmidler. Så derfor var det jo spesielt gledelig når vi fikk 72 millioner, for det hjalp oss sånn på vei. Og det var vi veldig glad for, og det gjør at vi kan realisere prosjektet. Og klart at sånn som... Så toene som sitter nede der her, de var jo med og hjalp oss med søknaden, og klarte å jobbe veldig for å ta med habiliteringsbygget spesielt. Og klart at sånn som det ligger her nå da, med en pakke, så vi tenker, i forhold til sysselsettingsmidler, salg av eiendom, og litt grann for lånemidler, så klarer vi å nå realisere det ombyggingsprosjektet på 40 millioner. For det skal jo sies, vi har gått noen runder for å få ned kostnadsoverslaget. Dessverre så har jo på et vis lærings- og mestringssenteret som var tenkt inn i bygget skulle klare å realisere det innenfor den kostnadsrammen, så må vi finne en annen løsning for dem. Men nå er det sånn at anbudspapirene blir klar, og er klart å sendes ut etter styremøtet. Så da er vi på et vis i gang, og det er jo startet rivearbeidet der. I forhold til akuttmottak, poliklinikkareal i Volda, så har vi jo gått en del runder der. For der har det jo vært ulike tegninger, og vi har sett på ulike ting. Fagfolka har vært godt engasjert i prosjektet. Der ligger det nå skisser som er klart nå til mer prosjekteringer. Så jeg ligger inne som en vedtakssak til dere. Her så vi jo at ting gikk ikke helt sammen, sånn at 33 millioner sysselsettingsmidler, så hadde vi oppe i juni, salg av eiendom, blant annet med legene inne her, så tenkte jeg at jeg var med å medfinansiere, for det er jo fint at det går jo på et vis litt av salgsummen tilbake til det der den blir solgt. Og så litt av lånemidlene knyttet til utviklingsplaner da, så 45 millioner. Oppbygging av tidligere legevaktslokaler, den gamle legevakten nede der. Der vet jeg at det er et møte i dag, de har på å se på ting. Nettopp en forlengelse av dagkirurgien, effektiv flyt, økt pasientbehandling. De har for denne atria nede på sykehuset her. Ja, det lekker meg litt mellom lagene, håpevis ikke helt ned. Og nå klart den store krana som dere ser står nede, når den står her nå, så har vi mulighet på et vis å gjøre en jobb der samtidig. Og så er det med sin sengepost 2 som dere ser bilder fra tidligere da, og klart det. Så det er veldig positivt det vi klarer å få til med midlene her nå da, synes de. Og så tenkte jeg på en liten sånn status da, i forhold til så, to andre større prosjektene da. Nå er det jo sånn at det generatorbygget som ligger på utsiden av barneavdelingen, der gikk jo ut anbudskonkurranse i sommer. Der er konkurransen ferdig, det er kommet inn. Det ser bra ut. Tanken er en kontrahering oktober-november, byggestart november-desember. Sånn at det er... Og så er det sånn at i sist, når vi la frem den... saker da, så snakket vi om at vi måtte komme tilbake til styret i forhold til byggnært IKT. Og vi ser det at vi klarer ikke september der, derfor deles det her opp i to entrepriser, sånn at det ikke forsinker totalprosjektet, fordi at prosjekteringen tror jeg er viktig å gjøre hvis vi skal være trygge på kostnadsbiten der. Sånn at det kommer tilbake til, men det vi har blitt enige om, det er jo liksom hva slags areal skal dette gå i, sånn at det blir tilpasset. Sånn at det kommer vi som sagt tilbake til. Så det her går sin gang nå, men klart at det er et stort og komplisert prosjekt med strømforsyninger, sånn at det blir veldig spennende å følge det videre. Og klart at så har det jo litt sånn implisering på, for det tar jo litt areal av inni sykehuset som han er nødt til å løse på en god måte. Blant annet på postoperativ. Så det er viktig. Rehabilitering av fasaden.
Fase 2, det er planlagt avsluttet i begynnelsen av november. I rute. Litt, eller i rute, det vil si at det litt forsinket i forhold til covid, da, men det november som en har blitt enig om. Det skal avslutte på. Fase 3, det er lyst ut på anbud nå. Med tenk på oppstart februar. Sist gang så vedtok jo dere det her med forutsetning om at usikkerhetsanalyser var innenfor, og de ble jo gjennomført etter styremøtet, og det ser ut som det er ikke noe sånne vesentlige. Så den ligger innenfor. Og så, ja, så den jeg kan si da, prognoser på fase 2, den ligger an til å øve i tråd med de forutsetningene som var satt i forhold til styret i forhold til fase 3, da vi tar en del midler inn i fase 3. Da. Ja, jeg tenkte bare å avslutte med at det er noe, et bilde her. Da. Dette er en hovedfløy vest. Da. Her holder de på med taktekkingen oppe på sykehuset. Da. Så det er ganske mye arbeid. Da. Og det, for å si det sånn, og det er et stort prosjekt. Det er mange vinduer som er skiftet ut, og taktekkene, det, ja, det er full aktivitet som dere ser oppå. Da. Det som jeg ikke har sagt noe om, så jeg tenkte jeg kunne bare si et par ord om, det er bygningsmessig utviklingsplan. Der har vi nå jobbet med prosjektinnramminger i forhold til det videre i forhold til akuttmottak, intensiv, operasjonsavdelinger. Og det som står igjen nå, det er jo på et vis å spisse etter mandatet inn mot konseptfasen, og se på hvilken måte vi kan ressurssette dette her på en god måte. Da. Vi tror det er viktig å komme rett ut av startblokka der. Da. Og klart det at du klarer å tilpasse bygget, effektive bygg i forhold til fremtid, gode pasientflyt og sånne ting, sånn at vi er sikre på at dette blir gjort på en god måte. Da. Derfor har vi brukt litt ekstra tid akkurat på noe å spisse av mandatet. Og så er det jo sånn her da, at vi er jo spent på om Helse Midt-Norge tar inn langtidsbudsjettet med 400 millioner. Og så er det jo spennende på et vis, vi vet jo egentlig ikke hva dette vil koste, sant? Det ser vi jo ikke før vi begynner litt lenger i konseptfasen og kommer på detaljnivåene. Nei, da tror jeg ikke jeg skulle si så veldig mye mer. Det må være en spesiell dag for den her økonomidirektør å ha to gladsaker på ett og samme styremøte. Ja, men jeg synes det er mye positivt som skjer, ja, det og det er positivt. Og jeg synes det er ekstra positivt innenfor bygg, for at det er, jeg må jo bare si det, jeg vet ikke om det var forrige uke eller uka før der igjen, da hadde vi runde ned på sykehuset, startet i akuttmottaket, så på pasientstrømmene, var oppe på intensiven, klart at det er jo trangt. Dere har jo vært der selv, sant? Sett på rommestandarden oppe på operasjonsavdelingen med mye utstyr som er lagret ut i gangen. Sant? Så jeg håper jo inderlig at vi får til det neste i forhold til utviklingsplan. For det er helt klart et behov, og det, men det er veldig gledelig det vi får til, og så skal vi jobbe for å få til det videre. Ja, er det da spørsmål? Hilde? Hvis du tar tilbake den her matrisen du hadde i forhold til Dina, ja. Jeg fikk et spørsmål i går om renovering av habiliteringsbygget. Når det var gjort vedtak på å bli kjøpt, så lå det forutsetning at vi skulle selge blokk. Ja. Og så i og med at vi nå bruker sysselsetningsmidler til renovering av bygget, så fikk jeg spørsmål om hva bruker vi da salgssummet til blokka til? Ja, det kan jeg svare på. Altså, hør nå da. Så går de også da til summere, fikk jeg beskjed og spørsmål om. Så sier jeg kan ikke svare seg. Derfor spør jeg det. Ja, da skal jeg svare. Ja. Ja. Nei, men altså, det er sånn at vi kjøpte jo hjelpemiddelsentralen i fjor. Og den kostet 20 millioner. Og den ligger ikke inn i en summen på 40. Nei. Så det her er ombyggingen og den biten der, og så har vi jo forutsatt at vi skulle selge også bøn 11. Og der har vi jo på et vis gjort et anslag da, i forhold til salg på rundt 29 millioner. Så det her er restsummen da, på salg av eiendommen, og så den første 20 går til dekking og kjøpet. Sånn at det hele salget går tilbake. Hva er Sunnmøre fornøyd? Det var ikke Sunnmøre, det var Nordmøre som spurte.
Hva er det nordmenn som kommer? Jeg lurte på om vi fikk både pose og sekk på Sunnmøre. Ja. Ja vel. Andre spørsmål? Ja. Det er ikke noen spørsmål, men jeg synes det er veldig bra. Da. Og så tenker jeg at det var vel noen som laget en god søknad og fikk hjelp av de til å søke og fikk hele den potten som man fikk fra Helse Midt-Norge. Så det synes jeg er bra. Da. Og det var jo veldig svårt tilstrengt å få gjort det prosjektet, så jeg er veldig glad for at vi er i gang. Da. Og så er jeg spent på den her bygningsmessige utviklingsplanen da. Videre arbeidet. Hallo, vi skal ha et godt forhold til Helse Midt-Norge. Det lønner seg. Hvis vi bare får si det, så har jeg litt lyst til å si at akkurat den søknaden rundt dette var et felles prosjekt for både tillitsfolk, det vernetjeneste og brukerutvalg og sånn, var med i den søknaden. Da. Så vi engasjerte alle på kort tid, alle slengte seg rundt og var veldig engasjert. Så det var veldig artig at vi fikk det til sammen, tenker jeg. Mm. Det er kjempebra. Da ser jeg flere hender, da går vi til vedtaket at Styret Helse Møre og Romsdal slutter seg til de prioriteringer som er gjort i høve til bruk av sysselsetningsmiddel, investeringsmidler, sal av eiendom, slik det er skissert i saken. Og Styret for Helse Møre og Romsdal godkjenner oppstart av ombygging av habiliteringsbygget innenfor en total kostnadsramme på 40 mil. Og Styret for Helse Møre og Romsdal godkjenner oppstart av prosjektet akuttmottak og poliklinikkeareal i Volda innenfor en total kostnadsramme på 45 millioner kroner. Yes! Da er vi over på topp 10 risiko. Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til Stein som tar den saken. Styret er jo kjent med denne saken gjennom tidligere saker. Og så skjedde det noe i mars som gjorde at vi ikke kom tilbake med en sak sånn som vi hadde planlagt. Det var da en tiltaksplan i forhold til identifiserte risikoer. Så dette kjenner dere jo fra saken, altså forskrifter og systematisk gjennomgang, Riksrevisjonen sin gjennomgang og styringskrav, og Helse Midt-Norge sitt krav om fra styret om at vi skal risikovurdere driften vår hele tiden. Så da gjorde vi i februar et totalt risikobilde, og der vi hadde de 10 viktigste områdene. Og så skulle vi da legge opp til senere en tiltaksplan. Og dette var da i styresak 2020, da vi presenterte dette, og så skulle vi komme tilbake med en handlingsplan. Og så kom korona, og vi gjorde da en nytt risikovurdering i august 2020, der vi så på de samme på en måte, delene. Og så har vi gått gjennom og sett på, og da ser dere at plutselig så er smittevern på nummer 1, da er vi på en måte i koronafasen vår. Så fra å ikke eksistere på topp 10 risikoer, så er det den høyeste risikoen vår da. Og så har vi nå gått gjennom alle områdene våre i fellesskap. Vi har sett på, ja vel, sånn var det. Dette er det nye bildet etter korona. Nå har vi gjennomført disse tiltakene i koronaperioden, også for ting som ikke har med korona å gjøre. Nå er dette vårt risikobilde. Og helseplattformen har jo det som var grønn da for i år. Den har jo datt helt ut av hele risikobildet. Og så vet dere at helseplattformen er en vesentlig risikobilde for Helse Møre og Romsdal, men ikke i 2020. Nei. Sånn at dere skjønner hvorfor den ikke står på nummer 1 eller 2 eller 3 der. Ja. Så det er i grunnen det som da er det nye. Vi har gått igjennom, og vi har to som er fortsatt røde. Rekruttering, det har dere hørt om ganske mange ganger i dag. Og så er det selvsagt at vi har vært litt selvkritiske til vår egen evne til å endre oss. Synes det var på plass med historikken vår, selv om vi er i veldig god gang med endringer. Så den står fortsatt som røde, de to. Ja. Og så er direktør og ledergruppa sin evne, sin vurdering at det er ikke en uforsvarlig høy risiko, altså det begrepet har vi brukt, fordi det skal vi vurdere ut fra forskriften. Ja. Men den er rød, men den er ikke uforsvarlig i den forstand at det er den. Så det er egentlig det vi har gjort. Vi har gitt dere en oversikt over de
planer, tiltak, det vi har på en måte satt i verk, og som er bakgrunnen for vår reviderte på en måte risikobilde. Så det er det vi ønsker på en måte å legge frem for styret. Ja. Ja vel. Spørsmål, kommentarer? Ja, Annelle? Ja, vi hadde jo dette oppe i gruppeutvalget da, og direktøren ga oss jo en veldig god orientering om alle punktene med rødt, og også glemme gul, og det var, de ga oss en veldig god oversikt da. Men vi henger oss jo oppe i dette med Helse og Møre og Romsdal sin evne til å lære av uønsket hendinger og forebygge pasientskade, og statistikken har jo ikke vært så god. Så vi er veldig opptatt av det, og ønsker at vi skal få litt mer informasjon på et senere møte. Vi bruker utvalget for eksempel hvordan jobber sykehuset med dette her, sånn at det blir mer synliggjort for oss som brukere også. Ja. Det der står jo om også i den nye nasjonale helse- og sykehusplanen, som skal være en del av på en måte sykehuset sin livslange læring, på en måte. Så det er helt åpenbart at vi må komme tilbake. Det er ikke grønt på noen av disse områdene, så vi må jobbe videre med disse. Det er klart. Da har jeg et kommentar eller spørsmål. Det er 10 risikotiltak her, og 7 av dem, på tross av en tiltaksplan, så endrer de ikke farve. Nei. Det er helt riktig. Det betyr jo at vi ikke har nok, eller riktige nok, tiltak. Vi og det er... Jeg er litt usikker på hvor jeg skal formulere, men det, har, jo med, det har jo også med, på en måte, setter du opp på en tid på topp risiko, grønne risikoer? Nei, men det er tiltak. Så hadde du tenkt at det var grønne? Da burde fargen å skifte fra rød til gul, eller fra gul til grønn. Ja, og så var det en god del som skiftet fra rød til gul, ser du, men en del gule står fortsatt på gul. Nei, altså det er ikke en, altså 3 skifter farve, 7 opprettholder samme farve, og det er jo det som jeg synes er litt betenkelig. Ja, men det må du se i lyset av at det, i den perioden vi har vært igjennom med koronaen, så er det den som har hatt fokus, og ikke alle tiltakene nedover der. Det er helt riktig. Den er preget av det. Ja. Ja. Det er det. Føde... tilfredsstillende fødetilbud i Nordmøre og Romsdal er ikke på 10 på topplista. Nei, den var ikke det i mars. Nei, i februar, mener jeg. Og den kom ikke inn nå i august heller. Det faller jo veldig under punkt 2, sant, med vår evne til å beholde, utvikle og rekruttere kompetanse. Så det er jo på en måte, den er rød der, og der er det ikke bare føden som kommer inn der, det er jo psykisk helsevern for barn og unge, det er psykisk helsevern for voksne, det enkelte kirurgiområdet, det var patologi og så videre. Vi har en del veldig kjerneområder der vi har utfordrende rekruttering. Og så har vi utfordrende rekruttering innenfor sykepleietjeneste og legetjeneste på mange steder i foretakene. Selv om ikke de rekrutteringene nødvendigvis går utover den samlet kapasiteten i foretaket, så kan den være veldig avgjørende for å kunne levere et godt tjeneste der og da på de ulike stedene. Det er ikke bedre svar enn det, Inge. Jeg skal ikke repetere det jeg har sagt, altså, men jeg har jo en forventning av at vi har tiltak som gjør at du får endret farve. Og det som står i overskriften, etter tiltak så har du en forventning om et eller annet, og det er det jeg etterspør, men du har prøvd å svare. Andre spørsmål, kommentarer? Det ser jeg ikke, så da er vedtaket at styret i Helse Møre og Romsdal har fremlagt risikobilletet til vitende. Styret i Helse Møre og Romsdal ber administrerende direktør følge opp risikobilletet med risikoreduserende tiltak og fokus på en løpende risikohåndtering. Takk! Da er vi over på neste sak, som er da oppfølging av styret sine vedtak første halvår 2020. Vær så god. Vær så god, Marianne. Da skal du få lov til å gå gjennom den. Ja, takk for at jeg var bra gjennom selvarket som vi har laget oss.
Nå ser jeg ikke hva som står der fremme. Det er nesten flyttet ned. Vi har dem vel foran noen sikkert. Da tar jeg fram dem som er gule. Sak 28, forbedringstiltak, kvalitet, prosentsikkerhet, prioritering, tiltak. Skal lese opp vedtakspunktene? Ja, bare gå fort gjennom det. Ja. Og hvis det er noe kommentarer til status, så utover det at det er til behandling, så går det an å si noe om det. Ja. Mm. Har du supplerer du har denne studien? Ja. Så har vi en sak 3720, større investeringstiltak for sykehuset i Volda og Ålesund. Den er også under behandling. Hoppar ikke litt fort nå, da. Hoppar jeg over. Ja, det var ordfunksjonen, sykehuset i Nordmøre og Romsdal. Ja, det var det. Hoppar litt raskt her. Sak 18. 20. Etablering av ordfunksjonen for sykehuset i Nordmøre og Romsdal, ja. Handling. Øyvind og Helge som har et ansvar. Ja, og da kommer det opp igjen en sak i oktober. Knyttet til aktiviteten i Kristiansund. Spesielt. Ja, vel. Så har jeg topp 10 risiko, sak 2020. Den har vi fått presentert i dag. Vi ble plutselig grønn. Det er rullingen min, så jeg er ikke oppover noe. Ja, som sagt, 37 den tok vi i sted, ja. Sak 38, revisjon, bygningsmessig utviklingsplan. Den er under behandling. Ja, du hoppet ved 37 da. Ja, jeg nevnte den i stasjon. Ja, du gjorde det. Ok. Og sak 45-20. Tilråding optimalisert forprosjekt for sykehuset Nordmøre og Romsdal. Også under behandling. Er det noe som kommer opp? Så vel kanskje... Det er jo det det jobbes med, sant? Optimalisere forprosjektet. Ja. Og funksjonsarealene. Så sak 51-20, utvikling av rehabiliteringstjeneste i Møre og Romsdal under behandling. Den kommer jo på oktober. Så er det helskapelig prosjektplan, OUSNR, under behandling. Den nå kommer... Der kommer ny sak i oktober. Ja, jeg vet ikke om det er noen kommentarer, men jeg synes dette er bra. Kanskje litt detaljert, altså du trenger ikke referatsaker og alt med det sånt, men det som er vedtakssaker, og det som, altså under orientering, hvis det blir tilleggvedtak, sånn at vi har i hvert fall det oversikt over. Og så kanskje at vi er litt mer flink til å få inn data, sånn som når dere der skal være ferdigstilt. Men ellers er det der gir det en veldig god oversikt, hvertfall. Og det tror jeg administrasjonen også må sette pris på, men det er noen grep jeg inn. Jeg skrev navnet ditt først, men det var mange her. Anette? Ja, nei, jeg synes det er bra at vi får denne oversikten. Og så kunne jeg kanskje tenke meg at vi hadde med oss oversikten av tidligere saker som er under arbeid. For når jeg går tilbake og ser på vedtakslogen vi hadde tidligere, eller var i januar, så da hadde vi jo de forutgående sakene, og eksempelvis da så har vi revisjon av traumesystem som nå er et år siden styret sendte tilbake til administrasjon. Den kunne jeg tenkt meg at den type saker som er uferdige, at vi oversikter det, og så lurer jeg på hvor står den saken nå. Ja, der fikk vi jo en del tilbakemelding fra styret på ting vi skulle utrede mer. Vi har hatt den oppe en runde i ledergruppa, og den skal videre opp i ledergruppa i løpet av høsten. Status der. Jeg er helt enig i at vedtak fra forrige gang som ikke er gjennomført må henge med på denne lista. Ja, jeg tror vi hadde en gjennomgang på det. Det kan være litt bare en sak. De gule her står øverst på neste gang. Ja. Ikke kronologisk, men har det gult først, og så grønt under. Renate, hadde du jo hånda opp, eller? Ja, for det. Spørsmålet til den loggen. Ønsker styret at vi
ta ut orienteringssakene, at vi kun har vedtatt sakene? Ja, jeg synes det er naturlig, men det av og til under en orienteringssak at styret kommer med tilleggskrav eller etterspørrer eller et vedtak, og da må det være med. Ja, men der det er kun orientering, så trenger det ikke å stå der. Ja, og heller ikke referansaker på den gjennom. Ja. Og så er det viktig, sånn som Anette sier, altså at vi ikke glemmer ting fra sånn som falt i fjor, eller for i fjor. For det er jo det som er litt av hensikten med det her, at vi ikke glemmer vedtak. Ja. Ellers er det veldig bra. Som bestilt. Som bestilt. Og velg så det. Det blir litt kortere neste gang når vi tar ut de rene orienteringssakene. Men Bjørn hadde så lite papir til møte som vi måtte fylle på. Da tar styret oppfølging av styret sine vedtak første halvår 2020 til orientering med de kommentarer som er gitt, og det trenger ikke å skrive i vedtaket, for det tror jeg både våre andre og flere husker. Takk. Da er vi over på møteplan 2021. Da skal du få gleden av å ta den også, Marianne. Hvem som skriver dette referatet om? Nei, ingen. Nei, jeg tok den bare opp der nede, så dere har nå sett papirene. Det kom med forslag på møtedatoer. De er jo egentlig bestemt fra Helse Midt-Norge, så det er bare å hoppe, sånn som den bestiller. Med noen kommentarer. Hilde? Ja, spørsmål. For det første er jo det at det ligger jo i plan til Midt-Norge, og da har vi vel kanskje ikke så mye vi skulle ha sagt. Det var liksom konklusjonen min, jeg satt og så på det. Men så, det som Heidi sa i sted, også i forhold til at vi får statusrapportene, så sånn som nå i mars, så vil vi få statusrapport bare for januar. Og i stedet når vi har møtet så tidlig i morgen, og det er jo en dårlig ting da, tenker jeg. For da blir vi veldig på etterskudd i forhold til status. To minutter i mars. Ja, ja. Men det er tydelig på midler til Helse Midt-Norge da, akkurat det behovet på til rapportering. Og så ser jeg det møte 3. mars, det kommer jo i starten av mars på grunn av vinterferien. Ellers hadde det blitt slutten av februar. Så det er litt sånn forskyvning da, på grunn av det da. Nei, og så får vi se da, vet du om, det har jeg i hvert fall sagt rundt 3. mars-møtene, vi må jo vurdere behovet, ikke sant, for 2 møter i mars, men det får vi komme tilbake til. Vi må bare si frem en gang da, at møtet den 24. mars har sammenheng med godkjenning av årsregnskapet. Sånn at hvis dere skal ta vekk noe, så må det være det i begynnelsen, ikke på slutt. Ja, nei da, men jeg er sikker at vi skal ta bort det, vi skal. Vi kan. Vi kan, ja. Og så er det sånn at det der er samkjørt med både det ene og det andre i Helse Midt-Norge, så vi har jobbet hardt med å få dere der på et tidspunkt i måneden, slik at vi kan få resultatregnskapet. Og det er jo en betydelig forbedring i forhold til det jeg har skjedd tidligere, at som du ser så er det jo de fleste, da med unntak av 3. mars og 3. november, på et tidspunkt hvor det er mulig å få diskutert regnskapet. Ja. Ja. Jeg tenker hvis det er kort møte og veldig få saker, så går det jo an å ta det digitalt også. Ja. Men vi jo kan jo lære av den digitale skiftet og praktisere det som av og til. Ja. Selv om det er veldig bra å kunne møtes ofte, da, ja. Som regel. Ja da, jeg er helt enig. Og vi tok jo konsekvent. Altså, siste møte var jo digitalt da. Mm. Og det fungerer jo det også. Yes, nei, men da tek vi da orienteringen om møteplanen til vitende. Det som vi ikke nevnte er jo at det satt av 2 styreseminar da, både 25. mars og 4. november. Og det er jo tråd med det vi har ønsket, at vi vil ha noen seminarer i løpet av året. Så det er jo bare å booke inn det også. Yes. Og det der med møtested, det vil jo også være avhengig av covid-situasjonen, fordi at litt av hensikten må dra rundt, det var at vi er forskjellige sammen.
Og det er jo ikke tilrådelig slik situasjonen har vært heller her. Yes, da er vi over på neste sak, som er oppnevning av valgstyret for valg av tilsettrepresentanter til styret i HMR. Vær så god. Takk. Og apropos digitalt, da har vi med oss HR-direktøren på Skype. Så vær så god, Kjetil. Takk for det. Det skal gjennomføres et nytt valg for ansattrepresentanter til styret. De velges jo for 2 år av gangen, og med tiltredelse 1. mars 2021. Styret skal nå også vedta en oppnevning av valgstyret, og styret består av 3 representanter fra de ansatte og 2 representanter fra administrasjonen, som også ivaretar sekretariat og påser at valget gjennomføres gjerne til helseforetaksloven med forskrift. Vi har bedt dem tillitsvalgte å komme opp med forslag til representanter, og det har de gjort, og det ligger jo i saksutgreiinga vedlagt saken. Fra Norsk Sykepleierforbund så er det Arild Solbakken Hevrøy som er foreslått, og fra Den norske legeforening Vebjørn Vik, og fra Fagforbundet Jan Arve Antonsen. Og så har administrasjonen da utpekt undertegnede pluss forhandlingssjefen Frank Malmø som skal fra leien av sin del. Og valgstyret konstituerer seg selv. Det er ganske strenge formalistiske krav til prosessen, sånn at vi skal da påse at vi skal følge både lov og forskrift da, og få gjennomført valget på en god måte. Så det er opptatt til styret å oppnevne følgende valgstyret da, som ligger i saken. Så forslag til vedtak ligger jo der. Takk skal du ha. Da har vi 2 på spørsmålslista. Jeg tror det var Torje som var først. Nei, jeg vil bare påpeke, sånn som jeg gjorde ved første runde, at det er jo overhovedet ingen kjønnsbalanse i dette forslaget til valgstyret. Og jeg er litt skeptisk til det. Da kan jeg røpe at mitt innlegg låt omtrent akkurat likt. ja, men det er jo helt korrekt det. Nå har det, ja. Jeg har vært veldig opptatt av å ha 5 sykepleiere på dag som tidlig, så det er kanskje det som har smittet. Men jeg vet ikke hva svaret er. Kjetil. Nei, fra administrasjonens side så stilles jo de tillitsvalgte eller ansattrepresentanter fritt til å velge den de ønsker. Vi kan ikke overstyre hvem de ønsker å ha med i valgstyret. Dette her ble gjort veldig ad hoc. Vi fikk 2 dager på oss. Og vi var opptatt av geografisk spredning. Det var det vi var opptatt av. For det også er jo en sak i Helse Møre og Romsdal om geografi. Ja. Kanskje viktigere enn kjønn? Ja, jeg tror nesten det da. Jeg så ikke den komme da. Vi hadde en dame sist. Vi hadde en dame og 2 menn sist. Men arbeidsgiveren hadde jo også da 2 menn, så det var jo overvekt. Det var jo ikke 40-60 da, eller? Det var jo 80-20 da. Ja, altså nå er jeg litt usikker på hva vedtak vi er i stand til å gjøre. Det er jo riktig som Kjetil sier at det er jo fagforeningene som har oppnevnt det her. Og vi har vel anledning til å sende tilbake, men... De 2 som tok ordet, er det et ønske av vedtaket at det sendes i retur, eller kan vi leve det her med en annen forskjell om at det her må, altså i tillegg til geografi, så må vi også ha en kjønnsbalanse her, for det er jo helt korrekt det. Jeg er usikker på om vi faktisk har lov til å sette ned et sånt utvalg, må jeg innrømme. Jeg er ikke sikker på det engang. Så det kunne jo være greit at Kjetil kommenterte. Da har vi faktisk lov å sette ned et utvalg med 5 menn. Vi er jo staten. Ja. Jeg er ikke vant til at vi
vi i staten har lov til å lage sånne skjeve utvalg. Og jeg vil gjerne vise det. Kjetil? Ja, det må jeg eventuelt sjekke om valgstyrets sammensetning må ha en kjønnsfordeling, om vi er lovpålagt i forhold til det. Det må jeg sjekke. Mitt forslag er da at vi sender dere her tilbake til administrasjonen. Og i den grad, altså du sjekker ut om det er tillatt å ha bare fem menn, og hvis så ikke, så må da altså, fagforeningene komme tilbake med en kjønnsbalansert tilråding. Og det samme må også administrasjonen gjøre. Og så vedtar vi sammensetningen av valgkomiteen elektronisk på det tidspunktet det her er klart. Det er mottatt. Er det enighet i styret om det? Det nikkes rundt bordet, og da er det vedtaket. Og vedtaket vil da være... Det får vi utforme, Marianne. Men i hvert fall at det sendes i retur med beskjed om at kjønnsbalanse skal vurderes i valgkomiteen, og at styret vedtar det her elektronisk på et senere tidspunkt. Begge post. Ja, men det var bra. Da er vi over på en orienteringssak, og det er sakslyset til neste styremøte. Da skal vi gjerne ha den klar. Ja, det var utkastet da. Orienteringssak er sånn der helseperformen og innholdet i DMS, jeg tenker, som orientering. Så har vi statusrapport, helhetskapelig plan, OU, utviklingsprosjekt og rehabilitering. Så kommer også styrelsevaluering av det og årlig lønnsjustering av det. Ja, det var et par ting du nevnte under gjennomgangen av aksjonslista som du nevnte oktobermøtet på. Det var rehabilitering som vi egentlig skulle ha i september, som vi utsatt til oktober. Og så var det OU, ja. Og så var det OU, og så var det den orienteringen din om aktivitet i Kristiansund, og så kan det muligens en, at vi lager en styresak på det da, at ikke det blir en orienteringssak. Ja. Heidi? Ja, og så blir det kanskje løftet en sak om budsjett. Statsbudsjettet er vel sikkert det 7. ikke? Jo, jeg tror det er denne uka i oktober. Ja, vi må sikre oss informasjonen vi sitter på. Ja. Ja, nei, vi får jobbe videre med sakslista. Det er hvertfall slik den ser ut foreløpig, og så er det jo lov for alle i styret å komme med ønsker rundt hva som skal behandles. Hilde? Skal alle møte være i Ålesund? Ja, det er enten Ålesund eller Molde. Vurderer Molde, men ikke landet 100% enda. Det er noe med å sikre at arealet er stort nok i denne covid-perioden. Men det får vi beskjed om. Ja, det får vi beskjed. Litt av hensikten å dra litt rundt er jo at vi treffer de folkene som faktisk jobber på de stedene og får en liten sånn orientering. Ja. Og hvis covid tilsier at vi sitter i et lukket rom uten nærkontakt med noen, så er jo, må vi jo gjøre det på den billigst mulige måten. Ja vel, nei, men da tar vi dere der til vitne, og da er det godkjenning av protokoll. Igjen. Sett dem på meg, hvis du ser det. Ser du på meg?
Innledning ved styreleder. Ja. Godkjenning, innkalling og statsliste. Godkjent. Orientering fra administrerende. Hilda, hva er en kommentar til? Ja, og det møtet som var med helse- og omsorgskomiteen var jo ikke styret. Nei. Nei, og skal det da stå i styreprotokollen? Kan det stå bare som innledning på måte? Nei, innleder, men jeg sa at det, altså sånn ja, en orientering. Ja, ja. Del av protokollen, ja. Orientering fra administrerende direktør, ja, tatt til vitne. Orienteringssak SNR, tatt til vitne. Orienteringssak samhandlingsavtalen, tatt til vitne. Justering av representanter i brukerutvalget, tatt til vitne. Statusrapporten, tatt til vitne. Investeringsprosjekt, vedtatt med vedtaksforslaget. Ja. Samme sak 72, revidert topp 10 risiko, også vedtatt med et forslag. Oppfølging, styrelsene vedtak, første halvår. Tatt til orientering, og så tar vi med oss innspillene. Møteplanen er vedtatt som foreslått. Og så ja, må vi gjøre en liten justering da. Vurdere om lovlighet ved at fem menn sitter i valgkomiteen. Og kjønnsvotering, er det det heter? Kjønnssammensetning, da. Sammensetning. I det foreslåtte vedtak. Vi gjør noe med nynorsken etterpå. Vi er administrasjonen kommer opp med en revidert forslag. Ja, som skal vedtas på et bare med e-post, liksom. Ja, det spiller jo ingen rolle. Altså, jeg vet ikke hvor fort det der haster, og som vi kan ta det på neste møte eller ikke. Altså, bare det å komme opp med et nytt forslag. Det er jo ikke mer en måned til neste. Er vi enige om følgende vedtak ble fattet? Styret ved administrasjonen vurderer lovligheten med tanke på kjønnssammensetning i den foreslåtte vedtak. Styret ved administrasjonen komme med et nytt forslag til sammensetning på senest på neste styremøte. Er vi enige? Yes.
vi har noe tenkende blant oss. Du tenkte seg troende, men... Nei, det er overlatet. Ja, men det er bra. Da er det bare godkjenningen. Nei, men da sier jeg tusen takk for innsatsen i dag, og så ses vi om noen få timer. Takk til Renate. Det blir jo ikke med oss til Eiranger, men... Husker du å ha lyden?